Nå det mye fine farger i skauen. Det høsten, og noen plukker sopp og bær og... Ja, og farvene, altså. Det noe som gir meg masse energi. Det herlig å gå rundt her nå på høsten. Dette stedet her, det ligger jo ikke så langt under Skihytta. Var du riktig heldig, så møtte du både på elg og rådyr og litt av hvert. Så, nei, ta dere en tur ut. Det har jo ikke blitt noe sånn skikkelig høstvær ennå. Det er litt regn, og vinden har det jo vært, da. Men sånn tidlig på morgenen nå, hvor det litt dis i lufta og sånn, og ta seg en tur i skauen, da det så flotte farver. Og hav av opplevelser venter deg der ute. Så du skal ikke vente med å gå ut, altså. Bare ta deg en tur med en gang du står over morgenen. Da våkner du, og så får du noen skikkelig fine inspirasjonskilder. Ja, det bare helt konge. Du skulle jo tro jeg var langt opp på Snøfjellet, vet du, men det ikke det, vet du. Her det Tyttebær. Og så har du lav. Ja, og nå begynner jeg å regne litt. Det gjør ikke noe det. Opplevelsene kommer. Om du går alene, så spiller ikke den rolle heller. Det her bare motiverer deg enda mer til å gå enda flere turer. Se på de herlige farvene her sammen. Det er sånn som en blomsterdekorator har hver dag på jobben, tenker jeg. Det er dette han lever for, og farvene den lever så mye tilbake. Nei, det bare helt konge, og må bare ut, altså. Ja. På veien opp mot Vannemtjern og Skihytta, så kan du ta veien opp mot Jegerhytta, som ligger rett bak her. På denne Jegerhytta, eller Trappbanen, som det også heter, så blir du skutt på sånne lereduer og greier, vet du. Så her bør du følge oppmerket løype, og følge med på skilting som er rundt området her. Er du heldig her, så får du deg et gly. Så får du deg bli revet. Da blir du tung. Så pass deg. Følg litt med på det. Det er det eneste egentlig, som kan ta litt av her, men det er stort sett stille her. De trener vel midt i uka, tror jeg. Jeg er ikke sikker på det, men du hører det langt av gårde. Ja. Akkurat nå så er jeg på baksiden av dette området. Du ser hytta ligger rett bak her. Og i forkant der så blir det skutt i den retningen. Så vær litt obs på det. Og nå er jeg akkurat ferdig med halvbirken som foregår oppe på Pellestova. Altså mellom Pellestova og Lillehammer. Ja, det går litt fort nedover og bortover og oppover og kanskje, men det er masse opplevelser rundt der. Så jeg har en liten film som skal ut om ikke så lenge der. Fantastiske scener fra norsk natur på det aller beste. Ja, for dem som følger meg og mine videoer, så ser du sikkert det at jeg bruker mye tid oppe ved Vannemtjern. Og det er ikke noe rart, for det er veldig pent her. Så, og nå er jeg på vei der igjen. Der, altså, jeg pleier å gå en runde rundt oppi her. Veldig fint rundt i hele området. Jeg kan gå egentlig utenfor løypen nå. Kjempefint. Og jeg får spørsmål om det er fisk i dette tjernet. Vel, jeg skal ta og kikke litt på det nå, om jeg ser noen vak. For at jeg går jo, vet du. Jeg bare går, jeg. Men nå skal vi se litt på det. Det er litt spennende. Ja, oppe i det området rundt Vannemtjern, så er det skikkelig vått, altså. Så her må du ikke bare tråkke ut det, for da forsvinner du sannsynligvis ned til haka. Så vær forsiktig her. Men det går an å gå en liten sånn sti her borte, sånn at du slipper det, altså. Man går rundt, ikke sant? Da gjør vi det. Så her går det an å gå. Og her står jo min et favorittsted, eller seniorenes favorittsted ved Vannemtjern. Det er jo her, vet du. Her. Her har du krakken. Her sitter vi. Her forteller vi vitser og skrønner og greier, ikke sant? Ja, og her kan du sitte og se rett utover Vannemtjern. Litt vanskelig å stå og fiske akkurat her. Men det er andre steder utover her. Det går an å få lurt denne kroken uti. Så sånn som dere ser her. Her står jeg ved siden av en sånn liten pytt. Rett på innsida, altså mot land da. Innenfor Vannemtjern. Her kryr det av sånne insekter på vannet. Så uti der, hvis det er like mye insekter her, og det er jo det tydelige, så må det jo være av liv. Jeg tenker at det kanskje kan være fisk der, altså. Men det må vi jo finne ut av. Vi får se om vi kan finne og se om vi kan se noe bak da, i alle fall. Jeg synes det er dødt her. Men som sagt,
den som driver med fisking må jo bare prøve seg. Det synes jeg er et vakkert sted, absolutt. Det er jo litt utilgjengelig rundt tjernet her, men så du må jo et stykke ut på, men hva med å ta med en liten gummibåt, eller å dra ut på og døtte foran seg? Det er veldig vått her, spesielt nå på høsten, men et veldig fint sted da, å være. Og du får liksom inspirasjonen bare ved å se stedet liksom. Det er utrolig fint. Det kryr jo sånne små dammer da, rundt dette tjernet. Så det er ikke så lett å komme til selve vannet liksom. Så du må jobbe litt for det. For å komme rundt Vannhemtjern så kan du gå inn vinterveien. Her er det muligheter for å komme tett på tjernet. Hvis du følger, ja her står det jo skilter også. Her står jo Vannhemtjern, Fuglemyr. Den veien kan du gå. For da kommer du et stykke nærmere tjernet. Så her er egentlig bare å følge løypa. Og kose deg i naturen. Jeg har prøvd å gå ifra stia og litt inn mot tjernet her nå. Her er det veldig høyt, ikke, det er mye høye planter her, så ha på dere godt med bukse kanskje. En vanntett bukse. Åh, skikkelig støvler. Det er viktig. Nå skal vi se, nå skal jeg ta en tur ut og se om det er mulig å få et vak. Eller se noe vak her. Jeg har aldri speidet etter det før, men det kan jo være en mulighet nå. Du kommer ganske nærme her altså. Men det er vått, så vær forberedt på det. Du kan bli skikkelig blaut, så det ser ut som du kan gå ganske langt ut her. Men du må være godt forberedt på å ha skikkelig, litt høye støvler, tenker jeg. Så går det. Kanskje vader også, i det verste. Jeg kan stå her. Det er klart, en mann på 2 meter veier jo litt. Så, nei da. Hit kommer jeg. Og her ser du. Her er Vannhemtjern. Stille. Akkurat nå så er det litt lett yr og litt regn. Men jeg ser ikke noe vak nå. Men det er ikke dermed sagt at det kanskje ikke er fisk her. Det kan være det. Det er i hvert fall et veldig romantisk flott sted. Der borte er det faktisk ender. Langt der borte ligger det an og flytter. Ja. Men den anna, den ligger rolig lenge nå, altså. Men nei da, han beveger seg den. Ja, visst. Det kan jo være at jeg er her på feil tid, eller ja, eller andre ting. Men det ser, og jeg mener å ha sett det gjennom mange år jeg flyr her, at jeg ikke har sett noe spesielle vak. Ikke her. Jeg har ikke det. Så det er nok ikke så mye av det her. Og det jeg trodde bare an, det var det rot, så fort kan man ta feil. Men jeg tror dette her er det stedet du kan komme nærmest kanten på selve kjernet. Så nå står jeg da på den nordligste spissen av kjernet. Og nå står jeg her og ser, det er en an, men den er veldig rolig. Den ligger bare der og dupper. Og vrir seg så vidt der, så vidt jeg kan se hva det er han holder på med der. Dette er et område du må ha på deg høye støvler og vanntett bukse. For her blir det ubeleidt, altså. Men ellers er det ordentlig. Du kommer ganske lett på. Du drukner ikke der ute. Så bare hold deg på bredden, så går det fint. Men det er fullt mulig, altså. Ja da. Nei, jeg bare ønsker dere god tur. Ta dere en tur til Vannhemtjern. Fantastisk fin sted. Spesielt på høsten hvor masse farver du er. Og sett dere på benken. Ta med matpakka. Oi, ta med matpakka. Spis og kos dere. Og nyt naturen. Fluer og mygg, det følger jeg med. Vi ses. Ha det.